Da har vi fått fylt på blodsukkeret litt. Vi ventet litt med å ønske velkommen til en ny video. Velkommen til ny video. Velkommen. Nå er vi på vei til et eller annet Haglebu. Haglebu. Vi er et godt stykke allerede. Kommer forbi Klokka er nå 3:10. Vi kjørte hjemmefra når klokka var 11:30, tror jeg. Ja. Så vi har surret rundt litt. Og jeg har sittet og jobbet bak i bilen. Det er egentlig ganske ålreit. Ja. Da er vi på vei. Vi skal gå litt i fjella i helga. Vi er på kjærestetur. Så dette blir ordentlig bobildate med Heide og Jonas. Ja, det gjør det. Vi har vært sammen i 20 år. Heidi stod ved stasjonen, ventet på Jonas. Og bilen var klar med solskinn på glass. Kartet var krøllete og reisen var lang. De lo av veiskilt mens musikken spilte sang. Frokost på en rasteplass med kaffe og brød. Jonas kjørte glatt, Heidi sov i dyp søvn. Kjær sang på radioen de begge kunne godt. Ferden var et eventyr og mor helt på topp. Heidi og Jonas krysser daler og fjell. Latter og glede hvert et vindkast er selv. Kjærligheten på jul, ingen av vei kan forstyrre. Eventyr og minner, Heidi og Jonas på bobiltur. De stoppet ved en innsjø, kastet stein i vann. Smilte under stjernene, hånd i hånd de fant. Historier og drømmer om steder langt av sted. Alt var mulig på denne ubestemte vei. Jonas fortalte vitser, Heidi lo så hun skrek. Gjennom regn og solskinn, alltid helt på veitrekk. De delte hemmeligheter i natten der de satt. Leirbål lyste tåken, bobilen trygt de batt. Solnedgang over fjellet, bobilet bar et hjem. Oppdagelser og øyeblikk, hjemvendt til dem. Rullet gjennom landsbyer med naturen i sitt rike. På denne reisen fant de sitt eventyr, liv tilbake. Jonas fortalte vitser, Heidi lo så hun skrek. Gjennom regn og solskinn, alltid helt på veitrekk. De delte hemmeligheter i natten der de satt. Leirbål lyste tåken, bobilen trygt debatt. Jonas fortalte vitser, Heidi lo så hun skrek. Gjennom regn og solskinn, alltid helt på veitrekk. De delte hemmeligheter. Når vi var 2 timer hjemmefra i dag, så fant Jonas ut at skiltet bak sto igjen på sykkelstativet som var hjemme. Så da måtte vi improvisere da. Nei, herregud. Nå vet du. Nei. Der. Nei. Ja, da måtte vi improvisere litt, så vi var på Bilekstra og fikk tak i en plate og noe tall. Lærer av det da. Ja, gjør nok ikke den feilen en gang til.
Det tror ikke jeg heller. Men det er utrolig hva som går. Da er vi fremme, og vi skal ut og lufte hundene, og da tok han Jonas på seg turskoa. Er det mulig? Ja, tresko for alle penger. Er dere klare for å se hva vi handlet i dag? Tada! Sofa! Vi fikk prøve en sofa hos Hanna og Eivind. Så da måtte vi også kjøpe sånn. Så da får vi se hvordan den er. Litt her. Da har vi tatt improvisert. Se her, ja! Se på den, du! Den var fin! Vi viste jo fram sofaen som vi sitter i nå. Så nå har vi tent opp i bålpanna, og nå er det jo på tide å ta en komme fram-øl. Jeg har allerede hørt det. Få med lyden. Lyden er halve opplevelsen. Så skål. Vi har kjøpt en ting til. Ja. Men vi kan ikke røpe alt med en gang. Å nei, vi skulle ikke røpe det. Nei, det får vi vise. Når vi unboxer, så må vi jo gjøre det ordentlig. Ja, vi sitter her, det er helt fantastisk. Ja, nå er det fint. Synd vi ikke får trykket på knappen så dere kan se bak her. Wow, vi er usikre her, men det går jo ikke. Men jeg kan reise meg opp, og så kan jeg snu, så kan dere se. Der. Det er flott. Veldig flott. Litt snikreklame for Ullared. Ja. Det er ikke noe betalt reklame, bare så det er sagt. Skål. Skål. Mamma min sier at jeg drikker sånn alkisøl. Det blåser litt. Ja. Ja. Koser oss, vi. Ja da. Vi koser oss. Det blir varmt, gjør det også. Vi prøvde å ta hundene ut i langline da, men de var litt for Det gira. var litt for mye energi innabords for at det skulle gå bra. Ja. Vi har gjort klar seng der, ser dere. Så de skulle jo liksom ligge der og slappe og nyte utsikten. Men nei, Jeg var ikke helt enig med oss. alt er ikke så idyllisk som det ser ut som alltid. Nei. Nei, helt klart. Vi har akkurat vært ute og gått tur av, men Ja. det virket ikke sånn. for å si det sånn. Nei. Nei. Nei, så nå har vi kommet fram til Haglebu. Vi fikk telefon fra Ullared. De ville liksom ha litt bedre profilering når vi først skulle vise dem fram. Så da måtte vi sette kamera. Nei da. Bikkjene holdt jo på å rive ned. Du skjønner du har tatt med litt våt ved når du må tørke veden. Du ser kanskje hundene baki der også. Nå koser Nå dere. koser de seg.
God morgen. Hvor er det vi er igjen I dag? Haglebu. Haglebu, samme som I går. I dag er vi ute på tur. Så hvis vi snur oss rundt nå, så kan hende at dere klarer å se oppi siden av den veien blir da. Så er det noe sti. Dette Heidi, jeg vil ikke si noe. Nei, jeg sluttet å snakke. Jeg stum av begeistring. Hæ? Jeg stum av begeistring. Ja. Vi skal opp der. Her det snø. Det snødde litt på vei oppover også, faktisk. Sånn småsnø. Men se på den utsikta. Skal vi se. Det var ikke deg du mente, da. Det var ikke meg det med. Det var ikke meg. Det helt nydelig. Det var litt bratt, den øverste biten her. For de som har med seg, eller har lyst til å ha med seg unger, bør passe på litt. Men det bare den siste biten. Skal du ha vann? Ja, takk. Hæ? Ja, takk. Det ble ikke så mye film fra toppen. Så kanskje på brilleglasset. Det snør som fy. Da går vi ned igjen.
fort i fjellet. Nå var det sol. Nå er det full hagl igjen. Snø, hagl. Heldigvis er vi på vei ned. God morgen. God morgen. Vi var litt late etter turen i går, så det ble ikke noe mer filming. Vi skulle egentlig gå Madonna-stien i dag, men det er meldt 13 i vind, og føles ut som 6 minus. Ja, og det, når jeg var ute nå, så tok jeg opp støttebeina. Og da var det istapper som hang ned på bilen. Det sier jo litt hvor kaldt det er her nå. Ja. Så vi tar igjen den. Vi har jo et vennepar som har fått seg campingvogn på Haglebu, så da blir det jo flere turer hitover. Ja, 2 grader står det på termostaten. Så vi kjører hjemover. Jeg vet ikke om det blir noe mer filming. Vi sjekker ut.